Når du reiser inn I et katastrofeområde, så prøver du alltid å være forberedt på det verste. Og så kommer du hit, så det bare enda, enda verre. Dette var et boligområde hvor det bodde tusenvis av mennesker. Nå det knust av tyfonen. Rundt meg går barn og voksne og leter. Etter eiendeler, etter noe som kan brukes til å bygge et nytt hus. De leter etter ved, mat og etter døde slektinger eller naboer. Infrastruktur og strømnett ødelagt. Kokospalmene som var livsgrunnlaget for svært mange bønder ville ta år å få tilbake. Dette et område som har blitt fullstendig lagt I ruiner. Dette var altså et sykehus med operasjonssaler, så kom tyfonen og rev taket vekk fra alle operasjonssalene I hele denne fløyen. Ved siden av ruinene av sykehuset setter norsk og kanadisk Røde Kors på rekordfart opp et feltsykehus. Her blir det operasjonsstue, fødestue, postoperativ, barsel, pediatri og allmennavdeling. Hurtig, effektivt og profesjonelt, her bidrar alle. Både overleger, sykepleier og teknikere, alle gjør det som trengs. Vi har jo bare en jobb her til å begynne med, og det å få dette sykehuset opp og gå så fort som mulig. Nå forbereder vi faktisk den første fødselen her, så nå vi I gang. Nyfødte babyer, syke og skadede, både voksne og barn. På kort tid sykehuset til Røde Kors I full drift. Men livet utenfor tar ingen pause. Tilbake I katastrofområdet møter jeg en liten jente med en baby på armen. Midt I ruinene, blant lik og vrakrester, har familien bygget seg et midlertidig skur. Vi har mistet alt og har ikke mulighet til å dra noe annet sted. Hvor er du? 13. Og dette din lille søster, bror? You have enough to eat and drink. I disse omstendighetene det kanskje et rart spørsmål. Men jeg spør hva hun ønsker seg til jul. Jeg tror nok at når du har vært noen dager I sånne områder og opplevd det vi har opplevd her, at du kommer hjem som et litt annet menneske. Der mangler de simpelt enn alt. Og de bare roper på hjelp utenfra. Og jeg vet at om noen dager så reiser jeg ut, og så tenker du på de som fortsatt skal leve opp I denne hjerteskjæren. De ganske vondt.